Hei alle sammen, og velkommen til seminaret Bedre værvarsel i Arktis. Veldig hyggelig at så mange har funnet veien til PC-en, for en gang skyld. Så Alertness, det et fireårig prosjekt som finansiert av Forskningsrådet, Norsk Forskningsråd. Og vi har drøyt halvveis inn i prosjektet og ønsket å dele noen resultater med dere. Målet vårt å utvikle nøyaktige og pålitelige værvarsler for Arktis for å sikre liv og verdier. Og med værvarsel her så snakker vi de neste 2 til 3 dagene fram i tid. Mitt navn Jørn Kristiansen, jeg prosjektleder og jobber på Meteorologisk institutt. Sammen med meg i ledelsen av prosjektet har jeg Marius Jonassen. Vi skulle jo gjerne vært på Svalbard og UNIS. Det vil si, Marius, du jo faktisk der allerede. Så hva har vi på programmet den neste timen, Marius? Ja, det stemmer. Jeg en av de få som på Svalbard nå, av prosjektdeltakerne. Som Jørn, så skal jeg jo ønske at vi kunne ønske dere velkommen fysisk på Svalbard, men det får bli en annen gang. Så bakgrunnen for dette seminaret mye det at folk veldig... ...er veldig avhengig av hver aktivitet de gjør utendørs, om det en redningsaksjon, om det feltarbeid, eller om det bare en skitur i helikommenskapet. Samtidig så det mange som tenker at værvarsel ikke så bra, og de bommer gjerne, det meldt sol når det kommer nedbør, eller motsatt. Så vi i dag skal snakke litt om hva vi jobber med for å forbedre værvarselet her på Svalbard. Så med oss i dag så har vi 4 foredragsholdere, og alle disse fra prosjektet. Så først ut som en presentasjon av Mathilda Hallastig, hun PhD-stipendiat ved dette prosjektet og holder til i Bergen. Så hun skal snakke om mot bedre værvarsel i nord, og hennes vei da, fra værvarslingsmeteorolog som var før til nå å være en forsker som hun nå. Og så etterpå skal jeg, Marius Jonassen ved UNIS, jeg skal snakke om hvorfor værvarsling viktig for oss her på UNIS. Etterpå skal Morten Køltzow, som forsker for Senter ved utvikling av værvarslingstjenesten Meteorologisk institutt, snakke om hvordan en lager et værvarsel, og hvorfor det ikke alltid stemmer med hver en opplever. Deretter skal Jørn, som introduserte oss her i starten, han skal snakke om hva vi gjør for å forbedre værvarsel i Arktis, og om dette prosjektet vårt, Alertness. Så vi starter da med Mathilda. Så vær så god, Mathilda, skjermen din. Ja, jeg skulle med et fly fra Tromsø til Alta, men det flyet var forsinket, og når jeg så ut av vinduet på flyplassen, så trengte jeg ikke å lure på hvorfor, fordi der ute så var det helt kvitt av tåka som kom inn fra fjorden. Og det eneste jeg kunne gjøre var å ta kontakt med personen som arrangerte konferansen, som jeg var på vei til, og fortelle at jeg antageligvis skulle bli for sent til foredraget som jeg hadde tenkt å holde. På den tiden så jobbet jeg som statsmeteorolog ved værvarslinga i Nord-Norge. Og akkurat som alle andre som bor i nord, så var det meste som jeg gjorde avhengig av været. Og som varslingsmeteorolog så snakket jeg med mange forskjellige personer, som for eksempel fiskere og små flypiloter. Men jeg glemmer aldri den gangen når kaptein på flyet fra Tromsø til Svalbard ringte. Han hadde nettopp kommet tilbake til Tromsø etter å ha prøvd å lande på Svalbard, men var nødt til å gi opp fordi det var tett tåke på flyplassen der. Og vanligvis pleier tåke ikke å ligge så lenge på flyplasser, mer enn bare noen timer, så han lurte på hva tid det var verdt å prøve igjen og forventet å kunne reise opp senere samme dag. Dessverre så det dårlige nyheter for ham, fordi den tåka skulle bli liggende i 2 dager. Det var 2 dager med hotell for alle passasjerer som skulle til og fra Svalbard. Det var 2 dager da det ikke kom noen brev eller postpakke til folk som bodde på Svalbard, og det kom heller ikke ferskvare til Svalbardbutikken. På fastlandet hadde man kunnet løse den situasjonen med å bare kjøre buss fra reserveflyplassen til sluttdestinasjonen, men det er ikke så lett å kjøre buss fra Tromsø til Svalbard. Så det gikk ikke, og det er et typisk problem som oppstår i nordområdene, fordi det er store avstander og infrastrukturen er begrenset.
Og folk må reise langt for å komme til sykehus, skole, arbeid, og for meg så var det et møte hvor jeg hadde lov til å holde et foredrag. Om sommeren er det havtåka som er de største problemene. Om vinteren så er det masse forskjellige ting som kan skje. Du kan for eksempel få sterk vind, kraftig snøbyge, ising eller snøskred. Og for å håndtere disse tingene så er det helt nødvendig med gode værvarsler. Og når jeg var helt fersk varslingsmeteorolog og fortsatt under opplæring, så føltes det veldig fristende å bare varsle litt dårligere vær hvis jeg var usikker på hva det skulle bli. Men jeg skjønte fort at det var heller ikke noe særlig lurt, fordi at hvis du for eksempel er fisker, så er det selvsagt farlig å gi seg ut på sjøen når det er dårlig vær. Men hvis du blir liggende på land når du egentlig kunne vært ute, så går du glipp av fangst, og det har økonomiske konsekvenser for deg. Da er det med ambulanseflyene, fordi hvis du har en kritisk skadd person som må på sykehuset fort, og det flyet blir stående på bakken fordi værvarslet var mer pessimistisk enn det trengte å være, så kan det ha nesten like alvorlige konsekvenser som hvis du dro ut når været faktisk var farlig. Så det er viktig med nøyaktige værvarsler, og noen ganger er det til og med livsviktig. Men det er også vanskelig å lage. For å lage værvarslene så trenger vi en god værvarslingsmodell. Men de fleste modeller er blitt laget for mer kjølige forhold, og de sliter med å varsle mange ting som vi har i polområdene, som til eksempel det som skjer rundt iskanten med store kontraster mellom isdekket og åpent hav, eller polare lavtrykk som er små og som utvikler seg veldig, veldig fort. Det var disse her tingene som gjorde meg interessert i å drive forskning på værvarslingsmodeller og prøve å lage dem bedre også i polområdene. Og i doktorgraden min så vil jeg gjerne finne ut av hvor god eller dårlig værmodellen er på å varsle forskjellige ting i polare lavtrykk, som for eksempel plassering, timing, vind eller ising, sånn at det skal bli lettere for varslingsmeteorologer å vurdere om de skal sende ut farevarsler eller ikke. Jeg håper at det skal bidra til bedre varsler for folk i nord, og om det bare så er ett liv vi klarer å bidra til å redde, så er det absolutt verdt alt arbeid. Hvis dere lurte på hvordan det gikk med Alta, så kommer vi frem til slutt. Det var ganske sent, men jeg kunne likevel holde foredraget mitt. Tusen takk, Matilda. Veldig spennende å følge fortsettelsen. Allerede første paper er omtrent klart å sendes inn til review. Så da går vi videre til en som sitter midt i smørøyen. Her tilbake til deg, Marius. Høre litt om hvorfor værvarsling er viktig for dere på UNIS. Så vær så god, Marius. Der var jeg muta, nå er jeg på. Så jeg skal da snakke om hvorfor værvarsling er så viktig for oss her på UNIS Svalbard. Så først noe om UNIS, det kanskje ikke alle har hørt om oss som vi kan gjøre på. Vi ble etablert i 1993 som et supplement til fastlandsuniversitetene. Så studentene de kommer opp til oss og tar et kurs, eller de blir kanskje et halvt år eller ett år. De gjør sin mastergrad eller doktorgrad her hos oss. I løpet av et år så er det omtrent 800 unike studenter innom hos oss, og vi er omtrent 90 ansatte. Vi driver med feltbasert forskning og undervisning innenfor fagrenene geologi, geofysikk, biologi og teknologi. Og nettopp dette med feltbasert er et viktig nøkkelord her. Så alt det vi gjør er stort sett feltbasert. Om det er forskning eller undervisning som er ute i felt, tar målinger for eksempel for å validere værmodeller og se hvor gode de er. Så litt om dette været da, som vi har på Svalbard. Altså, Svalbard er preget av et maritimt klima, som gjør at vi har store endringer fra dag til dag, og til og med fra time til time. Ikke så veldig ulikt Vestlandet på fastlandet på den måten. Spesielt om sommeren, som er mye tåke, og vi har en del skyer gjennom hele året. Veldig varierende skydekke, altså. På vestkysten av Spitsbergen så har vi den nordlige forlengelsen av Golfstrømmen, så gjør at det er lite sjøis i vest, og gjerne relativt mildt vær, i hvert fall for breddegraden. Og i øst, der det er kaldere sjøstrømmer, så har vi ganske mye sjøis. De varmeste månedene er jo så klart om sommeren, da temperaturen ligger mellom 0 og 10 grader pluss. Om vinteren så ligger det mellom minus 20 og minus 15, avhengig av hvor du er, sør eller nord på øyriket.
På Svalbard blåser det veldig mye. Alle som har vært her har sikkert merket det. Så på utsatte steder så blåser det faktisk minst liten kuling, 10-20% av tiden. Så litt om denne feltaktiviteten som er så viktig for oss. Vi er mye ute i felt, så i årene 2018-2019 så var vi i snitt ute 432 ganger per år på feltarbeid. Og dette utgjorde da ca. 7500 persondøgn totalt, som er mange som er ute. Geografisk fordeler denne aktiviteten seg sånn, fordelt på persondøgn. Så sentralt på Svalbard, eller Spitsbergen, så er rammet ut i grått i bakgrunnen, så har vi flest aktiviteter, og det er fordi der Longyearbyen befinner seg, nesten 3000 personer der, og så blir det litt færre jo lenger ut enn kommer ut i periferien. Men vi oppholder oss stort sett på alle plasser på Svalbard. Så vi bruker mange framkomstmidler, og vi er stort sett overalt. Så på vinteren så går mye snøskuter, der er jo dette et godt eksempel tatt i dette bildet, som viser et skuterfølge med studenter og forelesere på en isbreddekke med snø om vinteren. Vi driver med bil mye rundt Longyearbyen, vi har beltevogn, vi går til fots, eller vi er i båt eller skip. Hvor enn vi befinner oss på Svalbard, så er det en del farer vi må ta hensyn til. For eksempel er det bresprekker, det er sjøis vi beveger oss på, og så videre. Og felles for disse farene er at været er av avgjørende betydning for hvordan vi kan forholde oss til dem, eller om vi kan faktisk gjøre det feltarbeidet der vi vil. I dette eksempelet så har vi en gruppe av studenter som er på en bre, og her ser vi det tydelig at den faren har er disse bresprekkene. Om vinteren dekkes de gjerne av snø, så skaper det snøbroer, så du ikke ser sprekkene kanskje. Og disse farene kan vi forholde oss til på en sikker måte hvis været er bra. Men blir det mye nedbør, og gjerne kombinasjon med sterk vind, så er det ikke uvanlig på Svalbard, så får vi gjerne dårlig sikt. Og denne typen feltarbeid er da ikke mulig å gjennomføre. Et annet eksempel er ferdsel i bratt terreng. Geologene våre driver mye med det. I bratt terreng så må man jo passe seg foruten i bratte bakkene for ja, fenomener som snøskred, jordskred, spesielt om sommeren, sistnevnte. Og disse farene har vi god kontroll på hvis været er bra. Men blir været dårlig, så er det vanskelig, og det er ofte at vi ikke kan gå ut på grunn av at været er for dårlig. Og gjerne høyden sånn også lav temperatur, så kombinasjonen med sterk vind kan gi økt fare for frostskader, for eksempel. Vi er mye på sjøen, som tidligere nevnt. Det går fint på en varm sommerdag, eller relativt varm sommerdag, som i bildet. Dette er en av båtene våre, en gruppe studenter ute i felt. Er det derimot sterk vind, så kan du få en del bølger i kombinasjon med nedbør, så skaper det dårlig sikt. Og vi kan gjerne også få ising da, som følge av sjøsprøyt for eksempel, eller frysende regn. Det kan også skje. Så dette er ting vi må være obs på ute i felt. Vi er ferdig strøk på sjøis, ofte da om vinteren. Jeg kan ta ganske fine snarveier på skuter over sjøis fra en dal til en annen dal for eksempel. På sjøisen så må vi passe oss for sprekker og råker, som er bildet til venstre og høyre i denne sliden. Og isen kan også være til dels tynn, så den må vi måle slukkelsen på. Disse farene har vi også grei kontroll på så lenge vær er bra, som til felles for alle disse farene. Men blir det dårlig vær, for eksempel sterk vind, så kan bryte opp isen, skape råker, eller hvis det er en dårlig sikt, så kan vi ikke dra ut på den isen. Så dette er veldig værbetinget. Og selvfølgelig er værvarselig viktig for å kunne avgjøre om vi kan gjøre denne typen aktivitet eller ikke. Det jeg har snakket om så lenge er relativt normalt vær hos oss. Det er daglig. Noen ganger så har vi ekstrem vær, og dette eksempelet jeg skal snakke om nå, det hendte i januar-februar 2012. Da hadde vi vanlige høye temperaturer og store nedbørsmengder, og nedbøren kom da som regn midt på vinteren. Så i Longyearbyen så har vi faktisk et sørpeskred, der snøen raste ned en dal og ødela en bro. Heldigvis gikk det ingen menneskeliv, men det kunne jo fort gått gale. Det dannet seg en isinne på bakken, så vi hadde nedbør, altså regn, så la seg opp på snøen. Det var først vann, og så frøste det på grunn av permafrosten var i bakken. Så da var det veldig vanskelig å bevege seg rundt, og vi måtte kansellere feltarbeid. Og turismen også sleit i denne perioden. Og reinsdyrene sulta på grunn av isinna, så kom de seg ikke gjennom til graset de spiser. Så som sagt, så måtte vi ja, delvis utsette feltarbeid, eller kansellere det helt gjennom denne varme perioden. Og i løpet av denne tida så var det faktisk sånn at Svalbard var noen av de varmeste plassene i hele Norge.
Høsten 2016 så regnet det mye, vinteren kom veldig sent. Og i dette tilfellet på høyre her så hadde varselet i værmodellen 20-40 mm over 12 timer i Longyearbyen. For referanse så det er opp til 10-20% av årsnedbøren i Longyearbyen bare løpet av 12 timer. Så dette er absolutt et ekstremvær. En av disse episodene vi hadde, det skapte et jordskred ganske sentralt i Longyearbyen opp igjen i fjellsiden. Heldigvis gikk det bra med folk. Men vi drev ikke feltarbeid også klart. Og vi måtte faktisk også evakuere del av byen, og det gikk utover studentene våre. Så de måtte finne en annen plass å bo noen dager, helt til været ble normalt igjen. Og vi måtte også utsette eller kansellere feltarbeidet vårt som følger dette været. Noe annet vi kan få, det er veldig sterk vind. Som vi nevnte i starten, så er det en vindfull plass vi bor på her på Svalbard. Og i januar 2019, 10. januar, så hadde vi en ekstrem episode med mye, mye vind. Til høyre ser vi en oversikt over noen plasser på Svalbard, og vi hadde oppi 30,6 meter per sekund i vindkast, så er nesten orkan i styrke hvis det hadde vært over en lengre periode. Og dette var bare på starten av dagen, og det ble enda høyere vindhastigheter senere på dagen. Som følge av dette, og som følge av værvarselet, så kansellerte faktisk SAS sine flygninger den dagen. Og vi måtte dermed også utsette eller kansellere noe av undervisningen vår, fordi vi er avhengig av folk som kommer opp og underviser delvis. Vi har en del gjesteforelesere som kommer til oss. Og vi måtte så klart også utsette eller kansellere planlagt feltarbeid. Vi måtte i tillegg den perioden også evakuere studentboligen våre, og det var faktisk sånn at butikken stengte en periode på grunn av dette været at de ville ikke at folk skulle gå ut, for det var såpass mye vind. Basert da igjen på værvarselet. Hvordan ser det ut fremover? Hva kan vi forvente i fremtiden? Jo, i fjor så ble det publisert en rapport som heter Climate in Svalbard 2100, der blant annet Meteorologisk institutt var med. Og det ser ikke så veldig lyst ut dessverre. Vi har en økt lufttemperatur i vente. Vi kan forvente oss enda flere episoder med mye regn. Det kan delvis skape mye snøskred og jordras, og vi ser også en tendens til at overflatetemperaturen i havet økes, og igjen gjør at vi får mindre sjøis, og ja, det begrenser jo da mulighetene våre, spesielt om vinteren på feltarbeid. Men ikke minst, dette gjør jo værvarsel enda viktigere fremtiden, for det er jo spesielt for disse ekstreme episodene at værvarsel er veldig viktig for å sikre verdier og liv. Så hvordan håndterer vi alle disse risikoelementene i felt? På UNES, jo, vi har strenge retningslinjer, regler vi må følge når vi skal ut. Vi har god opplæring, sikkerhetskurs for ansatte og studenter og gjester. Vi planlegger alt vi gjør i felt nøye, så vi møter hver morgen på logistikkavdelingen vår. Og hver gruppe som skal ut i felt må ha et møte med denne avdelingen for å planlegge og diskutere det en skal ut på. Helt sentralt i disse møtene og all planlegging av feltarbeid er værvarselet. Så vi ser typisk på punktvarsel for det man skal ut, eller flere plasser hvis man skal på flere plasser. Det kan være varsel for noen timer, eller det kan også være for dager, avhengig av hvor ofte eller hvor lenge vi skal ut. Og vi ringer også typisk inn en gang om dagen hvis det er ekstremvær i vente. Og vi blir kalt inn fra felt noen ganger også, eller man må utsette hjemreise fordi værvarselet tilsier det. Så elementene vi ser på er jo de jeg har nevnt allerede. Det er for eksempel vind, nedbør, temperatur, skredfare og så videre. Og på grunn av dette og hva værvarselet forteller oss, så kan vi gjennomføre feltarbeid som planlagt. Vi må utsette det, eller vi kan også ende opp med å kansellere det. Så det er hvorfor værvarselet er viktig for oss her på UNIS. Takk. Tusen takk, Marius. Værvarselet er viktig både nå og i fremtiden. Så Morten, hvordan lager vi nå disse værvarslene, og hvorfor er det sånn at de ikke alltid stemmer med virkeligheten? Ja, takk. Da håper jeg at dere ser skjermen min, og så skal jeg ta dere gjennom og forklare hvordan vi lager et værvarsel. Jeg skal i hvert fall prøve å forklare det, og hvorfor det ikke alltid stemmer med det været som vi opplever. Dette er jo ikke noe nytt tema. Dette er faktisk forsiden i Aftenposten for 116 år siden, januar 1904. Og her er faktisk omtrent halve forsiden et innlegg fra William Bjerknes, som regnes som den moderne meteorologiens far.
om værforutsigelser og muligheten til å forbedre dem. Og prinsippene den gangen egentlig ikke så ulike som i dag. For å lage et værvarsel så må vi med tilstrekkelig nøyaktighet kjenne været på et gitt tidspunkt. Vi må vite atmosfærens tilstand. Og vi må med tilstrekkelig nøyaktighet da vite hvordan naturlovene som styrer utviklingen av den atmosfæren inn i fremtiden. Sånn rent praktisk så betyr det at vi må ut og observere hvordan været akkurat nå. Her ser dere bilder av noen av de av det observasjonsutstyret som står på flyplassen i Longyearbyen. Oppe til venstre der, og det kartet med alle disse små røde prikkene, det steder hvor det ble observert vær klokka 12 på 17. mai rundt omkring i verden. Alle disse stedene der hvor det observert vær på bakken. Det et par ting å legge merke til her. Det ene jo at over hav så det veldig få observasjoner. Det noen skip her og der, men det mye flere observasjoner over land, selvfølgelig. Og den andre tingen at når vi kommer nordover og inn i Arktis, så blir det færre observasjoner. Heldigvis så har vi jo Meteorologisk institutt og alle de som driver med værvarsling, også observasjoner fra andre kilder enn bare bakkeobservasjoner, blant annet fra satellitt. Og det mange satellitter som flyr over polare områder, som gir oss viktig informasjon om hvordan været nå, for å lage en analyse og vite verdens tilstand nå. Denne analysen, bruker vi da som et utgangspunkt for at værmodellene våre, som datamodeller, skal regne seg fremover i fremtiden og inn i de neste døgnene. Og i værmodellene så må vi beskrive alt som foregår. Vi må vite om det is eller åpent vann, og hvordan varmeutvekslingen mellom havet, mellom atmosfæren. Vi må vite hvor tjukk isen for det påvirker hvor mye varme som utveksles. Vi må vite om det snø på bakken. Av samme grunn, og det mye snø, så det kanskje relativt glatt overflate, som gjør at vinden ikke bremses så mye, mens det bare stein, så bremses vinden mer. Vi må vite hvordan kystlinjene og fjellene og hvordan de påvirker luftstrømmene. Og man må beskrive hvordan skyene dannes, om det nedbør i dem, om de ligger så nærme bakken at det blir tåke, og så videre, og så videre. Så det veldig mange prosesser som bør beskrives i disse værmodellene. I Meteorologisk institutt så har vi en værmodell som vi kaller for Arom Arctic. Den varsler været for oss innenfor den blå rammen på bildet her. Og lager værvarsel for oss 66 timer fremover i tid, altså nesten 3 døgn fremover i tid. Og denne modellen kjører vi på nytt hver tredje time. Hver tredje time så samler vi sammen observasjonene og regner oss fremover i tid. Og det som kommer ut av modellen her da grunnlaget for de varslene som vi da formidler på Yr for Svalbard for eksempel. Hvis vi ser litt mer på detaljene i værvarslingsmodellen, så det sånn at verden blir delt opp i et rutenett. Her har vi zoomet inn på hvordan det ser ut rundt Longyearbyen. Og hver av disse rutene i Arom Arctic-modellen 2,5 ganger 2,5 kilometer i virkeligheten, og vi regner da på hvordan været utvikler seg og innenfor hver rute, og hvordan været da flytter seg fra rute til rute. Så de må først på rutene vite hvordan været utvikler seg innenfor hver rute, og hvordan det påvirker naborutene. Og så det klart at jo mindre disse rutene jo mer detaljert kan vi lage værvarslet. Men da trenger vi også flere ruter og gjøre flere beregninger, og det krever større og kraftigere datamaskiner. Så det å ha store, kraftige datamaskiner tilgjengelig, det ekstremt viktig for værvarslingen. Ok, så da har vi laget oss en fin analyse. Vi har en god værmodell som beskriver det som foregår i atmosfæren, men hvorfor blir da værvarslet feil? Jo, værvarslet blir feil fordi at atmosfæren et kaotisk system. Og det vil si at to atmosfærer som nesten like, vil ikke alltid forbli like senere. Hvis du har to fine sommerdager som virker ganske like, så vil ikke alltid værutviklingen i etterkant være lik.
Og siden analysen vi lager og modellene som vi har, de er gode, og de blir stadig bedre, men de er aldri helt perfekte, de er aldri eksakt like som den virkelige atmosfæren, så vil de små forskjellene vokse med tiden og gjøre at værvarslet blir feil til slutt. Så derfor så er værvarslet i gjennomsnitt mer presist en dag frem i tid enn det er 2 og 3 dager frem i tid. Så hvordan skal vi ta hensyn til dette, til denne kaotiske atmosfæren i værvarslingen? Jo, vi gjør det vi kaller et ensemble, eller en samling av værvarsler. På figuren her til venstre, i det som heter analyse, så har vi gjort mange analyser som er nesten like hverandre, og så bruker vi værvarslingsmodellen til å regne seg fremover i tid fra alle disse starttilstandene. Og da kan det hende at de sprer seg mye utover og gir veldig forskjellige vær, og da kan vi si at varslet i dag er usikkert. Men så er det også noen ganger, og dette er avhengig av værsituasjonen i seg selv, at den spredningen ikke blir stor, og at alle gir det samme svaret, og da kan vi si at værvarslet er sikkert. Så på denne måten så kan vi både gi et værvarsel, og vi kan varsle hvor sikkert eller usikkert det værvarslet er, og dermed også for eksempel formidle det på Yr. Og avslutningsvis så er det sånn at selv om de feilene vi har i analysen og i modellene, og at atmosfæren er kaotisk, er opphavet til de viktigste feilene, så er det noen andre årsaker også til at varslet ikke stemmer med observasjonene. Og en av de årsakene som kan påvirke folk er det vi kaller representativitet. Her er rutenettet til modellen over Tromsø. I Tromsø så har vi blant annet en værstasjon som observerer været på flyplassen på Langnes, og en på værvarslinga i Nord-Norge på VNN. Og disse observerer jo været litt grann forskjellig. Det kan være litt mindre vind, eller litt kaldere på et av stedene, eller det kan komme en byge som treffer flyplassen, men ikke værvarslinga omvendt. Så det er litt forskjellige variasjoner innenfor den samme gitterruta i modellen. Men modellen den gir bare ut en verdi for temperatur, for vind og så videre for denne gitterruten. Sånn at da greier ikke den å representere alle de små lokale detaljene innenfor denne gitterruta. Og det er faktisk sånn at dette utgjør en betydelig del av den feilen som kan oppleves. Spesielt for vind så er det store lokale forskjeller, og det tror jeg vi alle har erfart, at et sted ligger i le, og et annet sted er mye mer utsatt for vind. Med denne raske innføringen så tror jeg bare oppsummerer og så sier at hver dag så bruker vi observasjoner og datamodeller til å lage værvarsler som formidles for eksempel på Yr. Og så er det del av vår jobb å sammenligne disse varslene med hvordan været faktisk ble. Det er en viktig del. Og dermed også jobbe med å forstå hvorfor varslene ikke alltid stemmer, og hvorfor de stemmer. Og dermed hvordan vi kan gjøre analysen og værmodellene bedre, slik at værvarslene blir bedre. Så da sier jeg takk for meg. Veldig bra, Morten. Så da skal jeg introdusere meg selv, tenker jeg. Bra. Ja, så jeg skal snakke da om hva vi gjør faktisk for å forbedre værvarslingsmodellene. Og da er det selvfølgelig mye hva vi gjør i prosjektet Alertness. Skal vi se. Jeg nevnte at det finansierte forskningsrådet, ser en veldig fin logo der. Vi er også en del av det store internasjonale samarbeidet som heter Year of Polar Prediction. Og det har vært en veldig nyttig internasjonalt samarbeid for å oppnå de resultatene vi har. Det er en del partnere som dere ser her nederst. I interesse av tid skal jeg gå videre. Hva vi gjør for å forbedre værvarslene? Vel, dette her var også Mathilda så vidt innom sjøsprøyt og ising av skip. Atmosfæren er hovedfokus i Alertness. Samtidig så har vi god kontakt og godt samarbeid med andre prosjekter.
For sjøsprøyt ikke bare avhengig av temperatur, men også bølgehøyde og hvordan havets overflate beskaffenhet påvirker skipene. Så vi prøver å ha samarbeid så godt vi kan, men også mange andre prosjekter for å se hele jordsystemet som ett. Så det som Morten og flere andre har vært inne på, det at småskala prosesser det spesielt viktige for nøyaktigheten og pålideligheten til værvarsling i Arktis. Den figuren til høyre der, den viser at værvarslene typisk har høyere kvalitet jo lenger sør du kommer, og hvor mer rødt det jo større er varslingsfeilene. Og det har sammenheng med at værmodellene er nok, som Mathilda sa, hovedsakelig utviklet for andre breddegrader. Så de har større usikkerheter i representasjonen av fysiske prosesser. Så er det også veldig viktig å huske på at en del fysiske prosesser er unike for Arktis. Så et sånn trivielt eksempel er at det er jo ikke sånn fryktelig mye sjøis i Middelhavet, for eksempel. Så når franskmenn utvikler sin modell for Rivieraen, så er det ikke det som er hovedutfordringen deres. En annen ting som er spesielt for Arktis, det er da både kvaliteten, men også tilgjengeligheten av observasjonene. Observasjonsnettverket, det såkalte konvensjonelle, er tynnere. Satellittene har litt andre baner, for det er polare satellitter. Så ligger ikke konstant i samme posisjon som geostasjonære. Og så er det da vår evne til å utnytte disse observasjonene, spesielt satellittobservasjoner. Det utfordres spesielt i Arktis av snø og isdekte overflater, som reflekterer mye av strålingen og gjør det vanskelig å tolke signalet. Så sjøis er da viktig nettopp på den grunnen der. Så alt dette har vi ikke gjort i Alertness, men i samarbeidsprosjekter, sånn som Arne Trinansen. Men vi er antagelig de eneste som har landfast sjøis, fast ice, i introduserte modellen. Vi har også introdusert, som dere ser i videoen, en dynamisk sjøisutvikling. Nå er dette viktig i seg selv, men det er også spesielt viktig fordi vi ønsker å bruke observasjoner av sjøis overflatetemperatur. Så hvis modellen er helt på jordet og ikke har en god representasjon av fysikken og dynamikken av sjøis, så hjelper det ikke så veldig mye å simulere, for da vil modellen dra seg vekk fra observasjonen. Så observasjoner alene kan ikke korrigere for alle feilene hvis det er systematisk i modellen. Så er det også å få god representasjon av den reflekterende overflaten, slik at vi kan bedre utnytte satellittobservasjoner nær sjøisen i den nedre delen av atmosfæren, som er spesielt utfordrende. Samtidig så er det veldig viktig med del av atmosfæren, for det er jo der veldig mange og brukerne av værvarslene befinner seg. Den lille illustrasjonen her viser hvor viktig det er å ha fysisk representasjon i orden i modellen. Den illustrerer ganske enkelt hvor viktig det er å ha snø på toppen av sjøis, slik det er i virkeligheten, i motsetning til ikke å ha det. Og der er også vi en av de få, kanskje den eneste modellen som faktisk har det. Så det er et godt utgangspunkt for å utnytte de observasjonene enda bedre. Vi startet både Alertness og det gjelder JOP, Yellow Polar Prediction, så hadde vi kanskje mest fokus på bedre observasjoner. Etter hvert som vi gjorde forskning, etter hvert som vi fikk resultatene, så lener vi nå mer mot bedre bruk av observasjonene. Altså bedre bruk av de eksisterende observasjonene. Utnytte de investeringene og den infrastrukturen som allerede er der. Dette bildet tror jeg er fra Bjørnøya, som en del av en observasjonsperiode vi hadde vinteren 2018, hvor vi slapp ut ekstra radiosonder. Så du ser at det er ganske utfordrende vær å stå der og holde den ballongen før den slippes og gjør observasjoner oppover i atmosfæren. Det viste seg at de ekstra sondene hadde mest nytte i enkelte værsituasjoner, så generelt så har vi ganske god dekning for sonder, men det er andre ting vi kan gjøre bedre. Det her til venstre viser oversikt over de observasjonene som vi i dag bruker til å korrigere værvarslene. Det gjør vi hver tredje time. Ikke bry dere om de ulike skraveringene, det har ikke noe å si i denne sammenhengen her. Vi ser at vi bruker mye satellittdata, ser at det er noen drivbøyer, fly, det vil si at den er jo åpenbart ikke gjort siden korona kom. Dette er da fly før koronaen, det er ikke så mye av de flyene i dag. Radiosonder, det er viktig, de får en vertikal profil, og så er det bakkeobservasjoner som Morten brukte mye til å se på kvaliteten av værvarslene sine. Jo høyere de figurene er, jo bedre viser de informasjonsinnholdet i disse observasjonene. Så vi ser at vi har mye nytte av satellittobservasjoner. Det bildet til høyre der, det viser et polart lavtrykk, og ikke ulikt den situasjonen vi finner i nordområdene, med mye skyer.
den figuren til venstre, den viser observasjoner som er tatt når det ikke er skyer. Så All Sky betyr at vi ønsker å ha plan i prosjektet og utnytte observasjoner fra satellitt, også når det er tjukke skyer, når det er regn. Når det er mye vær, ønsker vi å få observasjoner og korrigere modellene våre med de. Skatt, det er satellittobservasjoner som måler vinden nær bakken. Denne figuren så dere kanskje hos Morten også. Det er en satellitt som måler de skraverte fargelagte feltene bakkenær vind. Så en observasjon som kan representeres i den rosa firkanten som dere ser. Så det er to måter å få det inn på det rutenettet Morten viste. Rutenettet representerer da modellen. Det øverste er med den tradisjonelle metoden, hvor det har et ganske stort fotavtrykk fra satellitten som dere ser, sammenlignet med de små modellrutene. Og små modellruter er viktige for å kunne representere de nevnte små og finskala arktiske prosessene. Så den enkle metoden er bare å anta at den nærmeste gitterruten representerer hele fotavtrykket. Det vi har gjort her med Mathes PhD, det er å prøve å representere fotavtrykket mye bedre i modellen. Så det er den nederste, det kalles supermodding. Og den resultatet helt til høyre, det viser at måten du tolker signalet på, så tolker satellittsignalet på, gjør seg utslag i hvordan vindfeltet representeres i modellen. Så du ser klart at det er en forskjell her mellom den øverste og den nederste figuren. Den nederste har en mindre lokal impact av den nevnte observasjonen. Så det er bare en observasjon som er testet her. Så det er fjernmålte data. Samtidig så ønsker vi å bruke mer observasjoner, mer data til å forstå de fysiske prosessene. Dette her er et samarbeid som springer data opp, siden det heter det, med et utvalg til såkalte supersites. Supersites er det som det kanskje ligger i oppbart fra navnet, stasjoner som har ekstra mange observasjoner. Mange samlet på observasjoner på samme sted, og som viser ulike deler av jordsystemet, atmosfære, snø, og utveksling mellom de to. Så vi ønsker å studere de fysiske prosessene, og i den også sammenligne ulike værmodeller. Det er en litt mindre en håndfull værmodeller i Arktis, hvor vår Arktis, som benevnt, kanskje er den som i snitt har de beste værvarslene. Så vi er ganske stolt av det. Vi ønsker selvfølgelig å bli bedre, vi ønsker å lære av hverandre. Et annet poeng med denne er at dette er et unikt datasett, med sammenfallende observasjoner og modellsimuleringer. Så dette vil være en arv fra prosjektet JOP og fra Alertness, fra akademia og andre, å utforske både observasjoner og modelldatasett og se om vi kan lære noe for å øke vår kunnskap og bedre representasjon i modellene. Et sånn enkelt eksempel er skydekket, som er en utfordring. I svart så ser vi observasjonene. 0, det er da ingen skyer, og 1, det er da overskyet. Så ser vi fordelingen i Ny-Ålesund og Sodankylä i Finland. Og så er det ulike modeller til høyre. Vi har ikke tid til å gå i alle detaljene, men vi ser at modellene spriker litt. Det vi ønsker å si litt her også, er at helt til høyre så er den russiske værvarslingsmodellen. Så det Therese har gjort her er en av de første som har sammenlignet modeller også for å inkludere den russiske værvarslingsmodellen. Så det er viktig å ha et bredt internasjonalt samarbeid og legge til rette for det. Modellen vår brukes da til å både beregne regn og sol. Det er mange kompliserte prosesser som ser oppe til venstre. Vi ønsker hele tiden, som vi ser til litt lenger til høyre, å forbedre værvarslingsmodellen, som Morten sa, og ha en gjennomgående trend hvor værvarslingen blir bedre. Så du kan tenke den blå lille kula der, det er ball som ruller nedover, og representerer forbedringene. Så ser du også at det er en dump der, og noen ganger så møter vi sånne. Det kan typisk være at i modellen så er det kompenserende feil. Det er en ganske komplisert figur nederst, det er ikke meningen å gå i detaljene. Men det kan bety at hvis vi får bedre fysisk forståelse av si turbulensen nær bakken, og fikser den, så kan faktisk det bety at værvarslingsmodellen og værvarslene blir noe dårligere. Fordi det avslører en feil i en annen fysisk prosess. Så det Marvin gjør her i PhD-en sin er å studere hver enkelt fysisk prosess og se, som vi ser helt til høyre der, endringene de, det er konsekvensen av endringene de, og prøve å forstå det, og ikke bare ha en slags akademisk interesse og forstå en prosess, men også hvordan det vekselvirker med andre prosesser og påvirker selve værvarslene. Så den siste sliden, den skal starte med en god nyhet. Siden i går så oppdateres Yr i Arktis hver tredje time med et nytt værvarsel.
Så det er noe av det, hvis dere ikke har merket det allerede, så er det helt ferskt, og det er noe kanskje dere først skal vite. Det er et slags lite skritt mot det Morten presenterte for å bedre kvantifiseringen av usikkerheten. Ved å ha hyppige oppdateringer, så reduserer vi jo da avstanden i tid til bruk av observasjoner for å korrigere varslene, men vi kan også bruke det til å sette sammen en slags usikkerhetsestimat som vi ser nede til midten omtrent. Vi kan forhåpentligvis gå tilbake til å lage de banene, sannsynlige banene for polare lavtrykk. På litt lengre sikt så ønsker vi å sette alt den kunnskapen vår om usikkerhet tilbake, sammen, som er illustrert her med for eksempel sjøtemperatur, til et ensemble som simulerer kanskje 10, 15, 20 ulike simuleringer som, der usikkerheten er inkludert, både usikkerheten i de fysiske prosessene, men også usikkerheten i de nevnte observasjonene, som Morten sa. Og da egentlig er jeg ferdig med min presentasjon, så da stopper jeg å dele det, og da har vi mulighet til å ta noen spørsmål fra dere. Så dere kan fortsette å skrive, og det har kommet en del inn på chatten. Men mens jeg prosesserer litt, så kanskje vi har et panel her som består av, og det må jeg selvfølgelig introdusere, beklager. Vi har panel med Roald Asad, han er forsker ved Meteorologisk institutt, ekspert på satellitter og datasimulasjon. Marius, ja, han var med i sted. Stephanie Meyer, hun er fra NORCE i Bjerknessenteret. Harald Sodemann, Bjerknessenteret i Universitetet i Bergen, professor der. Så har vi Therese Valkon fra Meteorologisk institutt, og så Rafael Gråte, som er fra Meteorologisk institutt og lokalisert i Tromsø. Men jeg tenkte kanskje å starte med deg, Therese, da, siden du dukket opp her på min skjerm først. Jobsite MIP. Det gikk det kanskje litt fort i min presentasjon, men hvis noen følte med, så så dere kanskje at det ikke var noen norske såkalte supersites. Det var Sodankula, og så var det Ny-Ålesund. Altså Ny-Ålesund er jo nærheten av Marius, men den er ikke norsk. Så med din erfaring og det du jobbet med i Jobsite MIP, trenger vi, eller burde vi investert i en supersite i norsk arktisk, Therese? Ja, selvfølgelig burde vi investere i det. Som du sa, Ny-Ålesund er jo den driftes av Alfred Wegener Institutt av Tyskland. Så det finnes en supersite på Svalbard, men den er ikke norsk, og den ligger i ganske kompleks topografi, nær åpent hav og nær høye fjell. Og et problem med alle disse supersitene i Arktis er at de fleste er fra området nærme åpent hav. Så man vet ikke så veldig godt hvordan modellene er inne, innenlands områder. Sodankylä i Finland, og det er en stasjon på Grønland. Så de to er de eneste som ligger innenlands. Hvis jeg hadde kunne investere i et sånt supersite, hadde jeg valgt en kanskje sted på Svalbard, eller hvor vi kunne få gode observasjoner av prosesser innenlands. Men selvfølgelig er det jo også viktig å observere i fastlands-Norge, kyst for eksempel. Og en norsk stasjon skulle gi god tilgang til observasjoner som kan brukes til både verifikasjon og prosessforståelse. Bra. Ja, jeg har ikke god. Ja, det var bra. Jeg nevnte også en annen ting, Roala, om All Sky. Hvor mye bedre blir værvarselet når vi får tatt inn informasjon også når det regner og tykker skyer? Hei, jeg vil gjerne introdusere All Sky litt. Først jeg må si at Arktis har et fjerde miljø som er mer effektivt overvåket av satellitter. Så vi har ikke mange andre observasjoner der oppe. Og med satellitter, jeg mener satellitter i polarbane som passerer over polene.
Så med Olesky vi vil dra nytte av observasjoner enda mer. Det som vi assimilerer nå, og det som vi ikke assimilerer. Olesky betyr det å assimilere satellittobservasjoner der det regner eller er skydekket. Så med sky mener jeg tykk sky. Og vi vil øke mengden av observasjoner som blir assimilert med Olesky. Fordi modellen mangler ekstra informasjon. Det er det viktigste, for eksempel når vi har et sår eller et polarlavtrykk. Og neste generasjon av satellitter skal også måle sky og regn. Så det er veldig viktig å utvikle Olesky dataassimilasjon i vår modell og også i Arktis-området for å bedre bruke observasjoner som vi allerede har, og som vi allerede assimilerer også. Ja. Ja, bra. Vi har fått et spørsmål her fra Carl Robert. Sier at det har vært ønskelig med en plattform der vi kan, brukerne kan få værvarsler på tekstfil i Iridium-mail. Og det er et godt poeng. Jeg tror ikke jeg skal svare på det akkurat nå, annet enn at vi har det på radaren og vi jobber med det i andre prosjekter. Det er grunnen til at vi kan gå videre med det spørsmålet i forhold til brukeraspektet, Steffi. Fra Alertness er ikke bare forskningsbasert, det er også brukerinformert eller brukerdrevet. Så hva tenker du som leder i den arbeidspakken som Mathilda jobber i og skal se på kvaliteten og nytten for brukerne? Og hva tenker du om hvor viktig brukerperspektivet? Hvor viktig er det å få en brukerperspektiv i forskningen som vi gjør? Ja, altså vi er opptatt av å finne ut om varslingen er feil eller riktig, og hvor mye feil varslingen er. Og en viktig bruker er selvfølgelig statsmeteorologer som jobber på vakt og sender ut varsling, særlig når det er dårlig vær. Det er kjempeviktig. Og her er vi opptatt av at vi får tilbakemelding fra statsmeteorologer og lærer fra deres erfaring hvordan de bruker modellen Aurora Arctic, for eksempel. Bra. Det er også kommet noen spørsmål om YR og postprosessering. Men vi kan starte med det siste fra Andreas, som sier at mange kan bli lurt av lokalvarslene på YR, og ikke ser det store bildet som et tekstvarsler i regionen. Så Mathilde er ikke den eneste som har varslingserfaring, Rafael. Du har også jobbet tidligere som varslingsmeteorolog i Tromsø. Så ut fra din erfaring og både som varslingsmeteorolog og nå forsker. Hva tenker du rundt lokalvarsler på YR versus det større bildet som meteorologene formidler i tekstvarslet? Ja, det problemet med tekstvarslene er vel at man har veldig lite plass. Man forsøker å skrive en kort varsel som man kan bare lese det minutt, og ikke en lang tekst som tar tid. Man er begrenset med hvor mye informasjon kan gi ut, og man varsler for en veldig stor område. Og da finnes situasjoner der været er ganske like over store områder, særlig man har store lavtrykssystemer eller høytrykssystemer som spenner over en stor område. Men særlig her i nord finnes det ofte bygevær med veldig lokale fenomener. Og da kan det skje, for eksempel, nå bor jeg i Tromsø, at på sørspissen er det bygevær med tette snøbygger, og på nordspissen er det sol og fint. Det er en utfordring, og selvfølgelig har man med tekstvarsler, men også i seg selv, som Morten sa med sin rutekritt, vanskeligheter å fange det opp. Så da er det viktig at folk får også formidle litt kunnskap, som vi forsøker i Meteorologisk institutt også med Twitter eller andre medlemmer, og bare videreformidler også at folk kan lese litt mer ut av varslene og av modellen. Ja, bra. Det er kommet noen spørsmål, som jeg sa, om myr og med lokale effekter. Hvordan postprosesseringen av nedbør fungerer, om vi får med orografiske effekter. Morten sa at rutenettet var 2,5 kilometer, som betyr at det er en utfordring fordi at
fenomener mindre enn 20 kilometer er vanskelig å representere eksplisitt. Det er jo en spesiell utfordring for Svalbard, Marius. Du nevnte at dere var det 400 døgn i året ute. Svalbard er ganske, hvis jeg husker riktig, så er det fortsatt ganske kompleks orografi. Nedbør er viktig, og nedbørsfase er viktig. Så Marius, du har også hatt noen studenter som jobbet med værvarslingsmodellen på enda høyere detaljeringsgrad enn det vi nå har presentert. Altså neste, hva skal jeg si, neste generasjon er kanskje å ta i, men neste utviklingsskritt i værvarslingsmodellen er å få enda bedre rutenett, mer detaljer. Så hvor viktig er det da å, i et utfordrende terreng med hvor værvarsling er spesielt viktig for folk både i jobb og fritid, og fange de lokale fenomenene. Mm. Som noen har nevnt her før, så er det jo nettopp, eller spesielt vind, og så varierer veldig til hvor du er hen. Det var vel Morten som sa det. Så som et eksempel, så er det den modellen som ligger ut på Yr, altså de dataene som ligger der. De ser på en måte ikke for eksempel den dalen så langt byen ligger i. Den finnes ikke modellen. Så det er naturlig at modellen vil ha problemer med å representere både vindhastighet og vindretning for den typen komplisert terreng. Da er det jo nettopp dette detaljnivået som han, Jørn her nå nevnte, så er viktig. At modellen kan representere den typen effekter. Og vi har nå kjørt en test på en modell som har høyere detaljnivå og kan nettopp se den typen terrengfenomener. Og vi ser jo da en forbedring. I og med at modellen da får med seg denne typen daler, så kan de også få med seg vind, som da forholder seg på en mer riktig måte i den typen terreng. Og studentene mine her på UNIS, de har sett på den typen forbedringer, og prøvd å kvantifisere det og sette tall på det. Og de har faktisk lastet ned dataene fra den modellen som publiseres data fra på yr.no, og det kan faktisk alle brukere gjøre. Dataene fra det som ligger ute på Yr er faktisk åpent tilgjengelig, så alle kan lage sin egen private Yr hvis de vil det, sånn som studentene mine gjør her på UNIS. Ja, bra. Skal vi se, Harald? Du er jo professor. Nå har det vært snakk mye om brukere og sånne ting. Akademia, hvilke kunnskapshull tenker du at akademia kan dekke i forhold til værvarslingskvaliteten i Arktis? Hva er deres bidrag? Ja, det er et godt spørsmål, og jeg tror det er noe av det mest interessante og spennende også i et prosjekt som Alertness, som bringer forskjellige eller folk med forskjellig bakgrunn og motivasjon til samme bord. Så det som vi i forskning er opptatt med, er jeg tenker kanskje på en mer, ta et steg tilbake og se på helheten av værvarslingen med det vi gjør. Så hvordan er ting satt sammen? Hvordan gjøres det på den beste måten, så å si? Litt mer en ideell perspektiv. Men dette clasher jeg på en måte ofte med ønsket om en operasjonell bruk, da ting må fungere hver dag og være pålitelige i et sånt bruk som Meteorologisk institutt har. Men da i et samarbeid som vi har, så tenker jeg ofte på et bilde at tenk at du har et hus, og du vil skifte vinduet, og så skifter du vinduet til det beste og siste som finnes. Og så finner man etter hvert ut at plutselig er det ikke god luftning nok i huset, så da må du gjøre det neste ting. Og litt sånn er det også med værvarsling og værvarslingsmodeller. Så vi begynner å endre ting et sted, og så finner vi andre problemer som må rettes. Og det som vi gjør i forskningen er ikke bare å finne opp de beste og nyeste vinduer, men vi kommer også på nye måter å utvikle modeller. For eksempel en ting vi holder på med er å teste nye måter observasjon som ikke er brukt inntil nå i værvarslingsmodellene. Så vi bruker regn og temperatur og så videre. Men det finnes også egenskaper i regnvannet som forteller historien til vannet, altså isotopmålinger som vi gjør, forteller noe om hvor vannet kommer fra, hvor langt den har vært i atmosfæren. Og vi jobber med å bruke sånn type informasjon inn i værvarslingen i fremtiden. Så det,
den på en helt grunnleggende måte og fundamentalt annerledes, men med et perspektiv til, til bruk i fremtiden. Bra. Jeg håper det var bra svar. Skal vi se, jeg kan prøve å ta et par siste spørsmål. Andreas lurer på sjøisprognoser 5-10 døgn frem i tid, sesongvarsel. Det kan bli avledet. Men det er en, du svarte jo litt på det på Harald for så vidt, at økt kunnskap om prosessene vil jo hjelpe uavhengig av tidsskala. Når det gjelder sjøisprognoser 5-10 døgn frem i tid, så burde jeg jo sagt det at de, den dynamiske sjøisen jeg viste, den er tatt av et sånt produkt som lever, som er produsert med selvstendig varsel. Så vi prøver å inkludere det, samtidig som de korte tidshorisontene kan hjelpe til å øke forståelsen både på langtid og sesongvarslingsperspektivet. Så var det et spørsmål om at veldig mange gode veiprodukter på Halo. Halo er kanskje ikke kjent for alle som sitter og hører på nå, men det er mer en sånn intern portal som Metronistud tilbyr offentlige samarbeidspartnere. Og vi ønsker å åpne så mye vi kan. Så svaret på det er vel at vi gjør så godt vi kan og åpne mer for å dele det vi har av dataprodukter. Ja, Morten, hvis du fortsatt er her, så er det et spørsmål til deg fra Robin. Det har blitt nevnt at flesteparten av observasjonen i Arktis blir gjort ved kysten. Betyr det at værvarslet er bedre der? Det er det første. Ja, altså... I de områdene hvor vi har observasjoner, så vil nødvendigvis værvarslet også bli bedre, for der kan vi være helt sikre på at vi følger, at modellene våre følger observasjonene, og i områder hvor vi ikke har observasjoner i det hele tatt, så må vi bare anta at modellen oppfører seg på lignende måte som i andre områder, men det er helt klart at i Longyearbyen så er værvarslet bedre enn hvis du beveger deg vekk fra Longyearbyen og inn i indre Svalbard for eksempel. Så det var et spørsmål fra Robin. Er det planer om å etablere flere værstasjoner for å utligne dette? Vil du svare, Morten, eller skal jeg prøve? Jeg kan prøve. Altså, observasjonsavdelingen på Meteorologisk institutt, observasjonsfolkene, jobber jo med denne problemstillingen, og de har et sterkt ønske om å få flere observasjoner rundt forbi på Svalbard. Noe mer utover det tror jeg kanskje ikke at jeg skal svare, men det er selvfølgelig infrastrukturmessig ganske vanskelig da. Ja, men jeg kan nå nærme oss slutten, så jeg kan egentlig avslutte med noe jeg nevnte, og som svarer på det spørsmålet, at vi ønsker å utnytte eksisterende observasjoner enda bedre. Svalbard er et sånt eksempel. Vi har SIOS, Svalbard Integrated Observing System, hvor man ønsker å dele alle observasjoner som finnes på en mer hensiktsmessig måte i dag. Harald snakket om forskning. Det er mye observasjoner som gjøres i akademia og i forskningsøyemed som ikke er tilgjengelig for værvarslingsmodellene. Vi kan bruke det kanskje litt i ettertid, men for å få det inn og korrigere værvarslene, så er vi avhengig av at det ikke er så veldig lang forsinkelse. Så en av de tingene som Meteorologinstituttet, vår direktør Roar Skålin, har tatt initiativ til, er at oppfordre, eller legge mer til rette, her er kanskje riktig ordet, legge enda mer til rette for at de som gjør observasjoner kan dele de med Meteorologinstituttet, eller sørge for at vi og andre har tilgang til observasjonene og kan bruke de dag for dag, time for time, til å korrigere og bedre værvarslene. Så jeg tror fortsatt at det er mye å hente på og bedre utnytte det som finnes i dag. Og det neste skrittet da vil jo da kanskje være å se om vi bør flytte, eller om utplasseringen av observasjonsnettverket slik det er optimalt. Kanskje ta noen eksisterende stasjoner og flytte det fra kysten hvis det er godt nok dekket der. Med det så fikk jeg siste ordet. Sånn er det å være ordstyrer. Jeg takker alle for oppmøtet. Det tror jeg har nesten vært 100 personer på topp her. Jeg håper alle som hørte på fikk noe ut av presentasjonen. Takker alle som presenterte og panelet som dere ser nå. Jeg må spesielt takke Andreas fra Bjerknessenteret som har hjulpet oss med det tekniske. Og for de som ønsker å få se det om igjen, så tror jeg det blir lagt ut på YouTube her
hvis ikke noen av oss sensurerer det. Og så er det bare å ta kontakt hvis dere har flere spørsmål. Med det så takker jeg for oppmøtet og ha en fortsatt fin onsdag. Ha det bra.